Da står vi med dyreparken her nå, i Kanzal. Nå er vi ved Kjapunnen. Så blir vi å se på løvekammarinen, apen. Så blir vi litt klappet opp i husene her og koser seg. Ja, vi lever i skogen. Vi har levealder på 10-15 år. Vekten er til vei bare 7-800 gram, så det er vesentlig lette. Kroppsbygden er 26-43 cm. Halelengde er 32-40 cm. Dekkvis er hvor lenge det går gravide, det er 4-5 måneder. Antall unger vi gjerne får er 2. Og vi spiser gjerne frukt, insekter, små dyr, hva, og saft fra trærne.